Yo lads, hva skjer? Det er... jeg glemte introen min. Shit, ok. yo lads, hva skjer? Velkommen tilbake til en ny episode av Funkenal. Og i dag, folkens, så er jeg... 18 år, yay! Happy birthday to you! Happy birthday to you! Happy birthday to Nydelig Gaming! Happy birthday to you! Yay! Ja, jeg fyller 18 år, og i og med det så skal vi starte den offisielle starten på vår serie fremover, som blir en åpning av denne her. Så vi sier det her er min gave fra Pupilos, det her er min bursdagsgave, Pupilos gir meg. Tror du nok, forhåpentligvis gir meg noe bra. Jeg håper de er litt sånn glad med meg i dag. Ingenting. Ja, det, ja. Vet du, altså, PP Heroes Exposed, de ga meg ingenting til bursdag. Uansett, folkens, jeg har fylt 18 år i dag. Hvis dere ikke vet hvordan jeg ser ut nå, så er det bildet av meg på skjermen her akkurat. Så det er også en I look. Ja, og i morgen, folkens, jeg filmer her for 2 år siden, men det blir jo i morgen for dere. Så skal jeg på et meetup, som sagt, 1. april, ved Oslo, S-tigeren, klokka 12-2 er det oppmøtet her, så kommer jeg, det blir hype, yay, og jeg har blitt satt ut, jeg ville satt utrolig, utrolig stor pris på, om dere kommenterte sånn hashtag, birthday kid, eller gratulerer med dagen i, det skal jeg gjerne skrive en hilsen, en gratulasjon, hvis dere vil, sin, ja, jeg har ingen venner å feire det med, så, ja, det blir meg og broren min og familien min, ikke noen sånne venner, men det er forståelig, altså, jeg er en retard. Uansett, det er ikke poenget, vi skal hoppe inn i en liten sånn spesial, siden dette er sånn kul bursdag-video, så skal jeg spille mot noen av PP Heroes aller største legender på hele serien noensinne har sett. Og nå snakker vi om topp-legendene blant legender, eller gode kjente spillere nå til dags, som også kan regnes som legender. Og dere får vente og se hvem det er. Jeg gleder meg, og vi får egentlig bare hoppe rett til det, folkens. Så yay, ser dere der? Peace! Woho! Go for it! Yay! Nå, hopp over! Woho! Vent, vi prøver en gang til, da. Kan du flytte deg, eller? Sånn. Sånn, seriøst, hvilken knapp der var den? Yo lads, kanskje jeg kommer tilbake til bursdagssiden min, så motstanden vi ser mot nå, det er egentlig gode spillere. Det er Ultimate Apple, det er kanskje den mest kjente kvinnespilleren på serveren her, blant jentene, utenom Search Away. Og vi har Deilig, som da selvfølgelig er en av legendespillerne her, og vi har også Syle, som er også en oldschool OG-player på byrådet. Så vi får se hvordan dette går. Cecilie ser ut som hun kjører den AFK-straten. Jeg vet ikke hva hun planlegger, men jeg vet hun kan spille, jeg vet hun kan spille. Og Markus lagde en dick. Det er normalt Deilig. Så vi kommer oss til midten nå, så målet vårt nå, det er også... liksom, vi skal teste nivået mitt, siden det her er 3 ganske gode spillere. Cecilie er en briljant MSN-spiller, sånn solo-player. Det samme er, de her er med teamplayers, men jeg tror vi skal få det til nå. Vet du hva, jeg skal prøve first rushet. Det er litt sånn som han feilet på en liten spibel. Han har laget en dikta selvfølgelig. Og hva Syle gjør, det er jeg er litt usikker på hva Syle gjør. Jeg tror Syle bygger rett opp stratten. Det er lov det også. Men hvor høyt opp skal Syle? Hva faen? Hva er det strat? Hva er det strat der? Hva? Fy faen. Wow. Jeg vet ikke om Syle går på direkte Skybase, eller hva enn han prøver, men det er for noe. Det er noe. Det er noe gris. Og så fikk jeg... Du tuller med meg nå, altså. Det der er jeg helt på trynet, og hva Deilig. Vent litt da. Jeg kan prøve å få noe Deilig der borte nå. Det ser ut som om han har... Ser ut som om han kjører noe Deilig nå. Syle bare står der. Du kan prøve å ta... Og så få... ta bedden. Det sier bare står borte, og vi fikk hvertfall bedden til Syle. Så han driver med litt... jeg vet ikke hva som skjer med Syle.
Det er for én ute. Tragisk, egentlig, hvor dårlig det går å bli. Men der fikk vi ut Sile ganske så greit. Regner med det. Egentlig helt shit. Faen for en strat er det der. Hvordan vinner vi med Sile, folkens? Big straight up. Så vi fortsetter å vinne. Vi har da Ultimate Apple her borte. Ok, vi gjør ingenting. Jeg er litt skeptisk på kjæresten min, hva hun planlegger, og deilig ser som om man går for en TNT-beskyttelse på bedden. Det er i hvert fall én vei. Det fungerer ganske bra hvis du bruker Sophias, men jeg tror ikke bommer fins på Pippi Heroes. Vi prøver en liten jumper nå, sånn. Vi må vente og se hva han planlegger. Han fortsetter å få bygge. Hele veien rundt, og vi kan egentlig tette igjen shoppen hans til å starte med. Siden det er en ganske greit sted. Nå glemte jeg å tette igjen, så skal vi bare gå rett foran. Vi ser hva han gjør. Han står der borte. Vi prøver å slå han litt. Vi kan skyte han sånn. Og han spawner basically der oppe igjen, ja. Det er det han holder på med nå. Så hva det heller gjør nå, det vet jeg ikke. Vi kan prøve å sperre han inne. Se åssen det går. Hvis vi får dytta han inn litt igjen, så får vi kanskje sperre han inne. Sånn. Han kommer til å drepe oss. Så det vi gjør nå, vi tar han med inn hit, sånn. Og da er han stuck her inne. Hvis han kommer inn hit, så er han stuck. Så vi får med deilig inn hit. Vi tar han vekk sånn. Ok, vi prøver nå. Jeg ser ikke straten helt så deilig, hva han planlegger her. Men jeg vet han er god. Han er god med det han gjør. Han er generelt god i Weather War, så et eller annet skummelt holder han på med. Det er for sure. Men nøyaktig hva? Det er litt usikker på nå. Han går for å mine blokken her. Altså, hvis jeg hadde vært ærlig nå, så hadde jeg gått for midden. Greit nok det han gjør der. Vi kan egentlig ta oss og trappe spawn pointen også nå. Sånn. Og sånn. Og så gjør vi slikt. Så må jeg finne ut hvor deilig nå står. Han velger å stå der, ja. Ok. Så hva vi gjør nå? Vi spliffer han sånn. Der. Sånn. Og så har vi han her. Det er liksom litt sånn håpløst hva han holder på med. Og så setter han igjen blokken. Det blir så trist. Han setter igjen den jævla blokken etter seg. Etter han har gått. Fy faen. Det er så trist. Og det her skal liksom være Papyrus neste generasjon. Er det her det som er Papyrus legender? Altså, fy faen. Jeg forstår folk nå hvorfor de sier deilig jeg suger, siden det her går ikke an. Altså, hvis jeg står her nå, og sånn, hvis jeg står sånn nå, så gjør jeg sånn. Og sånn. Nei. Sånn, så gjør vi sånn. Og ser vi hva han velger å gjøre nå, hvis jeg gjør sånn her. Han kan liksom gå her, da. Men hva faen er det her for noe? Altså, ok. Greit, folkens. Vi må gjøre noe, altså. Jeg forventet en challenge. Jeg skal spille mot noen av Papyrus' største spillere totalt sett. Jeg lurer på hva slags strat han kommer til å gå for nå. Han går bort dit. Han kommer til å løpe over dem. Ikke du. Wow. Men å, oh shit, vi har faktisk glemt Cecilie helt nå hittil. Det er litt dumt. Vi kan prøve no-shift over her. Sånn, og så et lite jump der. Og så har vi 14 blokker å gå på nå, så det er egentlig bare Cecilie igjen, og hun ja, hun står der borte, så jeg er litt usikker. Jeg er litt grann usikker på hva som er lurt å gjøre. Det er som sagt dama mi. Jeg har på følelsen at Cecilie har det her. Jeg har på følelsen at hun kommer til å ha full kontroll på det gamet her. Jeg er veldig usikker på hva jeg skal gjøre, så det jeg tenker å gjøre nå, folkens, er at jeg kommer nå til å gå litt av en AFK i gamet nå, bare for å gjøre det. Så jeg kommer til å skrive Nei, jeg kan ikke gå AFK. Jeg kan ikke gå AFK. Det fungerer ikke sånn. Så jeg kommer nå til å pøle meg over hit. Jeg må ta bedden. Jeg vet ikke hva Cecilie holder på med. Jeg kjenner ikke igjen den straten hennes, men vi kan
gjøre sånn. Jeg elsker deg, Cecilie. Nei, jeg kan ikke gjøre det. Jeg kan ikke gjøre det. Åh, jeg kommer til å gå AFK. Jeg kommer til å gå litt en AFK, folkens, så... Ja, mamma, jeg kommer... Ok, jeg kommer til å gå litt AFK nå, så tar jeg Cecilie. Forhåpentligvis så gjør hun ikke hun ingenting, mens jeg går nå og går litt en AFK, så jeg ser det snart. Up, 'cause it's time to go beast mode. Beast mode. Yo, lads. What? Åja, game stoppet, vent. Hæ? Var det noe som skjedde med seg borte nå? Liksom... What? Nylig... Kill, what? Hva er det som skjedde nå med seg borte, folkens? Er den liksom... Hæ? Hun sto i AFK-stratten, og jeg sto i AFK, what? Cecilie? Cecilie? Hallo? Hva er det som skjedde nå, skatt? Hvis noen av dere der i kommentarfeltet vet hva som skjedde nå, mens jeg gikk opp og hjalp mamma, så kommenter under, siden jeg gikk jævlig godt på hva som skjedde, men uansett, jeg har bursdag i dag, vi kommer til å åpne en gave til fra Papyrus til meg, så dette var for bursdagsvideoen min, tror jeg. Håper jeg. Jeg tror ikke det var så gøy, men jeg må bare slenge sammen nå. Tull for oss å få opp noe, så... Jeg fikk masse hodet, jeg fikk en sev, jeg fikk dø og derp, så... Yay! Uansett, folkens, hvis dere likte videoen, sleng igjen en like, subscribe, trykk på bjella, og... Share love i kommentarfeltet. Gjerne skriv gratis med dagen, siden jeg er nå 18 år, folkens, så woohoo, yay, hype! Eller så ses vi en annen gang, folkens. Peace out! Cecilie? Hva er det som skjedde nå, egentlig? Åh, shit. Hæ? Jeg kommer ikke over. Nei, jeg glemte å skru av. Åh, ja. Ha det, folkens. Suck my fucking cock before I shove it down your motherfucking throat.